Teknologi er kritisk for enhver bedrift i dag. Vi må ha ny teknologi både for å jobbe opp mot kundene våre, men også for å jobbe internt i selskapet. I Hurtigruten har vi investert masse i nye datasystemer. Vi har vært en digital dinosaur gjennom mange, mange år, og det jobber vi hardt nå for å ta tilbake, og vi skal bli et digitalt fyrtårn i løpet av veldig kort tid. Altså, det viktigste som har skjedd for oss, det denne her. Med denne så har gjestene sjekket inn lenge før de kommer på våre hoteller. Nå starter gjestereisen veldig, veldig tidlig, og den fortsetter selv etter at de har sjekket ut. Vi en bedrift som har veldig mange unge arbeidstakere. Mange av dem den første arbeidsplassen de møter, og de i alderen fra 16 til 25 år, flest av dem. Og de har et stort forhold til digitalisering og det å bruke digitale midler for å lære ting. Så vi har tatt store grep i forbindelse med vårt opplæringsprogram. Så det siste vi gjorde nå, det var at vi tok og laget en egen matsikkerhets-e-læringsopplegg, hvor vi gjorde det lett tilgjengelig for våre ansatte å få den opplæringen de trenger. I Hurtigruten har vi investert mye på miljøsiden i det siste. Vi har startet med landstrøm, det vil si at vi skal koble skipene våre opp til en kabel på land når vi ligger i ro, redusere utslippene noe vanvittig. Og min drøm jo at Hurtigruten skal seile på batteri i fremtiden. At vi skal kunne seile på batteripakka i stedet for ballast. At vi kan lade skipene i hver havn, og at vi sånn sett kan få ned utslippene voldsomt. Med Tom som organisasjon, der setter vi stor pris på å dele gode erfaringer, sånn at vi kan bli enda bedre sammen. Og gjennom det så opprettet vi i 2009 noe som heter Flagship Farm. Det hadde spesielt stor vekt på bærekraft, hvor bærekraft står for, vi definerer det innenfor etikk, miljø og økonomi. Og det vi ser på da, det at hvordan en bonde driver innenfor alle de tre parametrene på best mulig måte, og vi kan dele den beste praksisen med alle de som har produksjon innenfor det området. Vår utfordring vil jo være fremover den samme som vi alltid har hatt. Det jo å levere det gjester vil ha, lenge før de kommer på hotellet, men også når de på hotellet, og skape den personifiserte og individtilpassede tjenesten som de nå forventer på en helt, helt annen måte. Hvis du var reiselivsminister, hvilke grep hadde du gjort for å sikre et konkurransedyktig norsk reiseliv i årene som kommer? Altså, jeg tror norsk reiseliv ville for det første feire hvis vi fikk en reiselivsminister. En så stor næring i en fantastisk vekst med så lite politisk fokus, det ville jo vært en gavepakke for reiselivet. Folk lurer på hva de skal leve etter olja, det har vi skjønt for lenge siden. Norsk reiseliv kommer til å ha en fantastisk fremtid, men da må vi jo samtidig klare å samle oss. Vi må klare å samle oss rundt destinasjonen Norge og rundt de store områdene hvor vi virkelig har noe å bidra med. I dag så det dessverre litt for mye visit med her og visit med der. Vi må faktisk komme der hvor Norge som destinasjon blir vist fram til verden. Og det vi vil se da at tidevannet løfter absolutt alle. Like forutsetninger, tilgjengelighet, men jeg tror også vi må jobbe sammen som en bransje, for det om vi konkurrenter, så må vi finne felles løsninger på ting for å kunne tiltrekke oss turister. For det første skal jeg ønske at jeg var en reiselivsminister, og for det andre skal jeg gjerne hatt den jobben, for det må være den mest fantastiske jobben i regjeringen å være reiselivsminister. Potensialet bare helt vilt i Norge fremover. Men hvis jeg hadde den jobben, da skulle jeg selvfølgelig brukt mye av det vi har lært på olje og gass, og gi insentiver til investeringer. Olje og gass får jo fratrekk på nesten 80% av investeringene sine. Det får vi ikke i reiselivet. Hadde vi hatt det, så hadde vi kunnet utvikle en norsk reiselivsbransje i verdensklasse i løpet av veldig, veldig få år.